Hei alle sammen, velkommen tilbake til Formeforum. I dag så skal vi snakke om noe som veldig gøy. I dag skal vi gå gjennom en av mine nye favoritt side hustles. Jeg ganske ny og fersk til dette her, men jeg tror jeg kan nok til å vise dere litt om hvordan dette her funker. Og kanskje dette her inspirerer dere til å teste det ut. Det fine med denne side hustlen her at det koster 0 kroner å starte. Det vi skal snakke om i dag noe som heter Amazon Affiliate Marketing. Affiliate Marketing rett og slett det at man guider folk eller trafikk fra en eller annen plass over til en annen plass. Og ved å være en som peker at her burde dere kjøpe, så får du en liten kickback eller en sum med penger tilbake igjen, som takk for at du hjalp butikken med å finne kunder. For eksempel, i dag skal vi snakke om en webside som heter amazon.com. Med mindre du født bak en busk, så du antageligvis kjent med denne websiden her, og det vel strengt tatt verdens største digitale kjøpsenter. Amazon kjent for å ha et veldig godt affiliate-program, hvor du rett og slett kan produsere lenker til diverse artikler. Og dersom noen trykker på den knappen, eller den lenken som du produserer, så det faktisk så bra at i løpet av de neste 24 timene, så lenge den personen som trykte på den knappen i løpet av de neste 24 timene, hvis de kjøper hva som helst fra Amazon, så vil du få en liten prosent av kjøpesummen, uten at det koster den som kjøper noe mer. Så jeg tenkte vi skulle ta en liten titt på hvordan dette her ser ut. Så hvis jeg tar og hopper inn på skjermen her, så kan dere jo få et lite overblikk dere også. Jo, nå har jeg hoppet inn på Amazon Associates. Dette lett å google opp. Her bare legger man inn en søknad, og så blir man akseptert. De aller fleste blir akseptert umiddelbart. Og når du akseptert her sånn, så må du binde den opp mot en e-postadresse, og så skal du da gå inn på Amazon for å finne disse produktene. Her nå har jeg kommet meg inn på Amazon, og her kan dere se at vi har litt forskjellige produkter. La oss bare trykke oss inn på en av mine favorittbøker. Big Debt Crisis av Ray Dalio. Dette her den boken som lærte meg omtrent alt jeg kan om økonomiske kriser. Det en bibel som man burde lese om, eller man burde lese. Og nå skal jeg vise dere hvordan dette her funker. Nå har jeg trykt meg inn på Amazon, og dere kan jo se at jeg har litt sånn ekstra informasjon her oppe. Det en plugin som heter Jungle Scout. Hvis vi ignorerer det feltet her, men dersom en normal person logger seg inn på Amazon, så det dette her de vil se. Og det vi kan gjøre at vi kan gå helt til toppen av siden. Så ser dere her oppe, etter at du melder deg inn i dette programmet som heter Amazon Associates, så får du en ny linje her oppe. Ser dere? Og her kan man gå og hente en link. Så nå, hvis jeg trykker på tekst for eksempel, så får jeg en kort lenke som jeg kan kopiere. Copy. Og hvis jeg legger den inn på for eksempel en bloggpost, eller i en YouTube-beskrivelse, eller en eller annen naturlig plass på nettet, så lenge noen trykker seg inn på den og går inn på Amazon og kjøper hva som helst, som sagt, det har ikke noe å si hva de kjøper. Kjøper de denne boka her, great, da får du i nærheten av 4%. Jeg lurer på, var jeg ikke flink å hente fram? Jo, her kan dere se hva man får av commissions. Det forskjellige kategorier, og de forskjellige kategoriene gir forskjellige beløper. Så la oss si, jeg legger ut denne lenken, og noen går og kjøper en parfyme, så vil dette her kategoriseres antageligvis som luxury beauty. Og hvis de kjøper parfyme til 1000 kroner, så vil jeg få 100 kroner i bonus. Bøker, for eksempel, her kan dere se det. Det er jo det jeg har spesialisert meg på, og inne på Discord-serveren vår så har vi jo en del boktips. Så dersom noen går og kjøper en bok etter å ha klikket på lenken min, så vil jeg få 4,5% av det. Igjen, jeg har lyst til å presisere, det koster ikke kjøperen noe som helst mer. Så det ingen drawback for å kjøpe derifra. Hvis jeg går til biblioteket her. Her kan dere se, nei, det var ikke biblioteket, der mente jeg å gå. Her kan dere se, her har jeg lagt ut masse boktips om bøker som jeg anbefaler. Disse bøkene her helt fantastiske, alle sammen. Som tidligere nevnt, så har jeg lest over 1000 bøker om økonomi og sånt. Og dette her de aller viktigste.
Og dersom noen har lyst til å gå og klikke på disse lenkene og handle, så vil jeg få en bitte liten kickback. Og som sagt, det ikke noe som koster den som klikker på lenken noe ekstra. Det bare et spørsmål, skal Amazon få pengene, eller skal man støtte formueforum? Så det jo egentlig immer greit. Dere kan jo se, det jo mange forskjellige typer kategorier her, og dette her skjer jo da automatisk. Pengene pleier å komme noe i nærheten av 2 måneder senere, fordi etter at man gjør en handel, så må man også la returretten gå ut. Så da blir jo da spørsmålet, hvordan det man skal få disse lenkene foran flest mulig mennesker? Og det jo der det er det står på. Og det jo da et spørsmål om hvor det du oppholder deg på internett. Hvis man går på YouTube, så kan man finne masse forskjellige sånne tips og triks om hvor man kan legge de ut. Man kan selvfølgelig legge de ut på Discord-serveren vår. Og som dere vet, så har vi jo nå bygd en ny webside. Den jo snart på plass. Det vil være anledning for å kunne skrive egen blogg inne på den nye websiden. Alle som medlemmer har anledning til å gjøre det, uten at det koster noe ekstra. Og dersom man har lyst til å putte lenker på den bloggen, så kan man det. Det vil ikke være et problem. Og det å kunne vise mennesker hvor de kan få tak i god informasjon og gode produkter og sånt, det tenker jeg bare på som en positiv ting. Så dere som allerede medlemmer, dere vil jo få tilgang på den nye websiden rundt 2 måneder før alle andre, og da kan dere skrive blogger og fylle på med lenker, dere som har lyst til det. Det vil være en kjempefin måte å tjene litt ekstra cash på, tenker jeg, for dere som har lyst til å teste det. Det jo noen regler da, som man skal passe på, som man kan gjøre seg kjent med, blant annet hvor du kan legge lenkene, og hvor du ikke kan legge de, og hva slags type produkter og sånt nå. Du kan kikke på, så det jeg gjør nå, bare scroller jeg sakte, men sikkert, så kan dere trykke pause, dere som har lyst til å lese igjennom. Jeg går litt fort igjennom her. Som sagt, dere kan jo bare trykke pause og lese. Slik. Så det en veldig kjekk måte å tjene litt ekstra cash på. Jeg mener at jeg har foreløpig gjort 1 salg, eller det vil si jeg har fått 1 bonus. Det noen som har kjøpt 1 bok, og jeg har fått nesten $1 i earnings. Og det kommer fra en av disse bøkene som ble handlet inne på Discord. Og dette her vil jo være en fin liten måte å tjene litt ekstra cash på, og hvis man går inn for eksempel på YouTube-kanalen min. Her. Og så gå på YouTube-channel, så kan man for eksempel gå på den der, trykk pause, og så kan man gå på description. Her så vil dere se at i videobeskrivelsen så kan man også legge lenker. Og her kan dere også se hva slags type utstyr jeg bruker å filme med og spille inn lyd og bilde. Så dere som har lyst til å hjelpe til og kanskje vurdere å teste og begynne å filme litt opplegg selv, bruker dere disse lenkene her sånn, så hjelper dere meg. Da passer dere på at Formueforum får litt flere ressurser uten at det tar noe mer penger fra dere. Så gjør gjerne det. Håper dere synes dette her virker som en spennende side hustle. Det synes i hvert fall jeg. Jeg kjempegira på dette her, og tror dette her kan bli en av de bedre måtene å tjene penger på. Og det fine jo det at disse lenkene går jo ikke ut på dato, så de kan jo fort bli stående i 5-6 år, ikke sant? Så hvis man lager gode YouTube-videoer for eksempel, som beskriver dette her, eller finner plasser, forum og steder rundt omkring på internett hvor man kan hjelpe folk, så kan man tjene ganske pent med penger på dette her. Dette her en lavt hengende frukt som sådan, koster ingenting å bli med. Det eneste man trenger å gjøre å putte litt tid i å skrive gode svar, for eksempel på spørsmål på forumer og den type ting. Og ja, that's it. Så da det egentlig bare å gjøre seg klar til den nye websiden. Dere som allerede medlemmer, dere får jo allerede anledning til å begynne å blogge i løpet av juli. Og resten av Norge får tilgang på websiden antageligvis 1. september eller noe sånt. Så da får man en liten heads up på det. En liten gulrot til dere som allerede medlemmer. Og hvis dere ikke medlem allerede, så det bare å melde seg inn nå.
Alright, håper dette her var en grei liten innføring I hva affiliate marketing Jeg tenker at dette her kan bli en kjempespennende prosess. Jeg har tenkt til å oppgradere alle mine tidligere videoer, legge ut lenker og se da hva vi kan få til. Jeg har også tenkt til å starte en ny liten YouTube-kanal som skal lage kort videoer om mat på kjøkkenet på engelsk. Lage YouTube shorts på det og prøve å legge lenker til hva jeg bruker der inne. Og husk, det spiller ikke noe rolle hva slags produkter som blir handlet I løpet av de 24 timene. Det det som så innmari deilig. Altså, man kan gå inn på Amazon og så kan man tenke, åh, søren eller jeg skulle jo hatt hva enn det måtte være. Og så får du kickback på det også. Så dette gamet da. Om å gjøre å prøve å få disse lenkene ut til flest mulig folk, så det bare å gi gass. Alright, takk for meg. Vi snakkes I neste episode.